Hei, velkommen til visningsfilm fra X-Bolig. Vi skal ta dere gjennom boligen og vise hvordan vi ser for oss at meglerne kan presentere boligen på en litt annerledes måte enn det som er vanlig. Kom og vær med inn og se på resten. Når vi så beveger oss inn i stuen, så er det en del å fortelle til kundene. Blant annet parketten på gulvet kan vi si noen ting om, hvis det er en veldig fin parkett. Dette er jo en veldig flott enstavs eikeparkett. Vi kan si noe om belysningen, som er spesiell her. Vi har en LED-list rundt hele veien, og vi har downlights som gir en veldig god stemning i leiligheten. Og vi kan gå videre inn og se på kjøkkenet med å ta oss en tur kjapt inn. Og vips, så er vi på kjøkkenet. Her på kjøkkenet, masse skuffer. Der er vinkjøler. Vi har keramisk topp. Oppvaskmaskin og glasskap med innebygd lys. Da skal vi ta og hoppe videre inn til badet. Bli med! Da er vi på hovedbadet, som tilhører hovedsoverommet. Her er det dobbelt vask. Og dusjen vår her, den er en oppgradert utgave til en takdusj. God kvalitet. Så går vi inn på soverommet. Hovedsoverommet på hele 16 kvadratmeter. Her er en stor skyvedørsgarderobe med innredning. Speilene går helt til taket. Og utsikten herfra er fin over vannet. Og solrikt og trivelig. Når vi kommer ut i gangen her, så har vi det minste soverommet her. Og bad nummer to, det er inn her. Da har vi kommet til siste rommet i huset, som er hallen. Her er en stor garderobe innenfor hallen, med skyvedør. Det er også en stor garderobe her, med glasskyvedør. Så det er rikelig med skapplass i boligen. Når du kommer inn i hallen, så ser du rett inn til stuen gjennom glassdøren. Og du får et veldig godt inntrykk ut av leiligheten. Det er en trivelig leilighet, og det er en leilighet som vi gjerne viser frem. Håper at dette har vært en grei presentasjon, og håper at det gir ideer til hvordan dere kunne ha presentert denne boligen. Takk for oppmerksomheten.